i lang tid prøvd å få emulatoren til å fungere med Evis Playstation 2-spill, Harry Potter og Fønix-ordren. Den norske utgaven. Kjempeslag, store det! Se så store det! Samme tid i morgen da! Veldig bra voice acting. Hei, store det! Banke opp enda en 10-åring. Grafikken er fantastisk. Jeg griner i hvert fall ikke i søvne. Ikke drep Fredrik, Hva er det du prater om? Officeren actingen. Too good. Jeg gjør ikke noe som helst! Åh, nei! Åh, nei! Få dem bort! Forvento Vergum! Hva søren er det der for noe? Det høres som en YouTube-typ, og jeg ligger der. Hva er dette for noe? Forvento Vergum! Oh shit! Det kostet underage magic, oh nei, det ligger... En fare for trollmannssamfunnet! Det var selvforsvar! Hallo, Harry. Jeg ser at de andre vennene har greid å få... Er det samme med dem litt retard, da? Så snart han har pakket ferdig. Se senere, Harry. Ja, takk, Dult. Dead name, Dult. What? Lenge siden jeg leste de norske variantebøkene, det ble den engelske og engelske variantene av filmene, helt klart, for det er bare engelske varianter av filmene, utenom den tredje andre filmen. Det er en hemmelig orden. Består av dem som slåss norsk variant da, og den første også. Og søren er riktig. Hva har du drevet med? Jeg har ikke drevet med noe. Det er dere som har hatt det gøy her i hovedkvarteret til ordenen. Ikke noe spennende, egentlig. Stort sett rydda for mutteren. Fru Wiltersen er veldig nøye med å gjøre det rent. Kan du hjelpe meg litt? Jeg må flytte alle greiene i rommet bort til veggen, så mutteren får vaske av gulvet. Det er i orden, Harry. Du er ikke hos dumlingene nå. Du har lov til å bruke magi. What? Jeg vil anbefale deg å bruke Aporto og Vik Framjo. Praktisk. What? Jeg har ikke lært de formlene nå. Bare gjør som jeg. Let's do it. Først trener vi litt på Aporto. Vi kan bruke stolen der borte. Først må du sikte på stolen. No shit. Så beveger du staven slik. Så sier du Aporto. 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 Sånn ja. Vis meg en gang til. Nesten ikke bra som faren din. Vi skulle ha en gang til, Harry. Da går ting litt fortere. Nå kan det faktisk hende jeg blir ferdig før middag. Aporto er flott for å trekke til seg ting. Vik Framjo bruker du til å skyve ting. Det eneste du må gjøre er å sikte, bevege tryllestaven slik, og si Vik Framjo. Vik Framjo. Vik Framjo! Sånn, ja! Herlig å få bruke din magi. Implying they are allowed to do it. Så nå må vi altså flytte alt herfra og bort dit? Stemmer det? Kaos. Da slutter kanskje mutteren å mase en stund. Har du sett Ronny? Eller Hermine? Mutteren ga oss masse oppgaver. De er her et sted. La oss finne dem. Se senere, gulla! That hair.
Grafiken synker så bra. Hvordan var sommeren? Sommeren din har nok vært bedre enn min. Jeg har vært hos dumlingene. Humlesnur fikk oss til å sverge på at vi ikke skulle skrive. Han mente nok det var best. Men han ble sint da han hørte om desperantene. Hvis jeg ikke hadde vært hos dumlingene, er det ikke sikkert det hadde skjedd. Han hørte som de er på tanger i bakken. Jeg fikk skrive. Vi kan hjelpe deg, vi. Til denne jobben bruker du reparo. Følg med på det jeg gjør. Sikt på det som er ødelagt. No shit. Så beveger du tryllestaven slik og sier reparo. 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 Fint. Da reparerer vi neste ting. Bra. Da står den her igjen og får rydda opp i dette hølet. Supert! Kom igjen, Hermine. Nå tar vi en skikkelig stor rengjøring. Så kanskje Molly vil snakke med meg uten å kjefte. Han er i tala. Shit, grafikken er elendig. Jeg har gjort noe galt, for jeg kan ikke bevege seg oppover. Hva? Alt sammen er... Fy søren. Han rager på en vegg! Hvordan kunne dette skje? Jeg skal endre innstilling. Der skal det være mulig å bevege seg opp og ned. Ja! Æsj, der kan jeg reparere noe, ja. Reparo! Nei, du hjelper meg ikke. Jeg er ikke retarda. Eller, han er retarda. Nei! Kom vekk oppover. Tenk ikke å si ordet, jo. Ærlig talt, det er jo bare kaos her. Kanskje hvis Krynkel fikk litt hjelp? Krynkel vil ikke la en annen husnisse besudle huset til fruen sin. Hvem er Krynkel? Bortkastet husnisseskinn. De andre vennene dine venter på deg. La oss finne dem. What? Hva skjedde? Jeg trodde du var trygg hos gumpene. Hva skjedde? Det var noe skikkelig litt rart. Forvento vergum. Der har du meg. Skikkelig heldig. Så heldig at jeg kommer til å bli utvist fra Galtvort for å hindre en desperant i å kysse meg. Du er tilbake på Galtvort om kort tid. Tror ikke det, så lang tid som jeg bruker på å pakke. Vi kan hjelpe deg. Wingardium Leviosa. Den burde du ha lært. Følg med. Sikt med staven på klærne. Og beveg den på denne måten. Beveg deg på denne måten. Dancing Queen of... Wingardium Leviosa. Nå som de er i lufta, kan vi flytte dem rundt på denne måten. Vil du slippe klærne i kofferten? Bare avbryt formelen. Wingardium Leviosa! Oi, jeg har skills. Sonja! Vi er snart ferdige. Jeg har hørt at de treffer akkurat. Fortsett å øve. Kan de ikke det treffe før? Følte ikke med det første året. Tidligvis. Bra formel!
kan du det? Greit. Da kan vi pakke ned resten. Klærne der kommer til å ta... Til og med hvis du ikke bruker formler, så kommer du til å bruke mindre enn 2 minutter. Nei, det var feil. Du kommer til å bruke mindre enn 2 minutter på å gjøre det likevel. Det jo bare masse klær den skal opp i en koffert. Det ligger allerede pakket sammen i sånn der ordentlig... Nei. Jeg aner ikke hvordan det kan bli så rotete. Det var ikke så rotete da. Nyttig når du skal flytte ting rundt. Og for å holde sokkene til Ronny på en armlengdes avstand. Hermine har lest litt. Hun sier at de kan ikke utvise deg. Ja? Hva var det egentlig desperantene skulle gjøre? Det et veldig godt spørsmål. Jeg må på et møte i ordenen. Bli her og prat med vennene dine, Harry. Spawn. Jeg lurer på om det et viktig møte. Nå må vi finne de andre. Green eyes. He has green eyes in the book, but wow. Not in the films or the games. Alle venter games. På dere. De her inne. Humlesnur. Tenker du det samme som jeg? Nei. Ja, de forsvant bare. Det det som skjedde. Vi kan bruke usynlighetskappen, men det blir likevel vanskelig å være helt på vakt. Du vet hvor stor vekt Voldemort legger på det. Vi må finne en utvei. Hva kan du høre? Voldemort ute etter et våpen. Kanskje det noe som kan ta liv av folk? Hysj! Møtet over! Fort i seng før mutteren tar oss på fersken! Håper vår side har det, uansett hva det Ja. Det var det eneste svaret han hadde. Ja. Han sa det på en sånn klein måte også. What the fuck? Nesten. Jeg har nesten... Der, Harry! Retsal 10! Et helt heksingating! For bruk av magi av en mindreårig! Stillhet i salen! Alle som for at han blir dømt! Vi vil også gjerne ønske den nye læreren i forsvar mot svartekunster velkommen, professor Dolorosa Uffert. Som? Takk, skal du ha, rektor. Sa han nettopp lærer i svartekunster, ikke mye motstand mot svartekunster. Jeg hørte ikke. Utdannelse som noe uhyre viktig. Because that, that is her. Selv om fremskritt for fremskrittets skyld ikke bør etterstrebes. Hun en venn av bløff. Hun var på høringen. Gammelt og nytt. Meget opplysende. Det bare tull. Det viktig informasjon i alt tullet. Og praksis som bør være... Tusen takk, professor Uffert. Og til deg og alle dere nye, velkommen til Galtvort. Nå begynner grafikken sikkert virkelig å svikte. Holy shit. Altså, Ronny. Bra jobba, kamerat. Perfekt og greier. Trodde aldri det skulle bli meg. Jeg trodde det skulle bli deg. Nei. Jeg har laget for mye bråk. Ja, du har vel rett. Kom, vi går til oppholdsrommet. Er det samme der i tala i den her? What the fuck is going on? Kanskje jeg skal slå alle effekter? Jeg prøver det.
nå.